At om det ender 1-1 her i dag, dere har de litt på gaffelen i andre gang, men det vil seg ikke. Hvordan opplever du matchen? Det er tett. Koffa er gode til å trille ball, men jeg føler egentlig vi har relativt god kontroll. Vi kommer til noen småsjanser, men jeg føler liksom at vi kanskje har litt hakk inni oss som er over det vi klarer på stedet, som gjør at vi klarer å avgjøre det, men det får vi ikke helt til i dag, så det er kjipt å få et mål på slutten her også. Så vi trøkker til å få noen del sjanser på slutten her, men det vil seg ikke, men det er tett, så alle nør til koffa. Hvor kjipt er det å ikke få på en måte tett av den luka opp tabellmessig? Det viktigste var ikke å tape, fordi da hadde vi vært 5 poeng bak. Uavgjort resultat er helt greit, men sånn som kampen ble, så skulle vi gjerne sett at vi tok med oss alle 3 poengene. Hvordan synes du sesonginnledningen har vært så langt når vi er litt i gang og begynner å nærme oss sommer? Jeg synes vi har vært ganske solide bak. Det tok litt tid før vi fikk i gang det offensive, men det har løsnet litt nå i det siste, så jeg føler liksom at vi er på vei. Jeg føler enda at vi har et hakk til å gå på, og det er jo positivt. Men vi er på gang, og vi er med, og det er det viktigste. Takk for kampen. Takk for kampen.